Kjører du bil? Bruker du lys og mikrobølgeovn? Puster du? Alle gjør vi det. Alt dette produserer mye karbondioksid, også kjent som CO2. I små mengder gjør det ikke så mye, men når all denne karbondioksiden samler seg i atmosfæren, bidrar det til klimaendringene vi ser. Og mengden vi slipper ut bare øker og øker. Er det noe som kan stoppe dette? Ja, skogen kan hjelpe. Skogen tar opp CO2 som en gigantisk svamp. Og enda bedre er det at skogen holder på karbonet veldig lenge. Dette kalles karbonlagring. Skogen fanger ikke bare karbonet, men den lagrer det også. Trærne bruker CO2 til å vokse og slipper ut oksygen i prosessen. I tillegg holder det på karbonet i det vi lager av trærne, så lenge de lever. Faktisk er halvparten av vekten til en treplanke rent karbon. Så hvordan kan vi hjelpe skogen med dette? Først må vi beholde skogen som skog. Så snart skogen har blitt til en parkeringsplass, har den mistet sine krefter. Først og fremst må vi sørge for å plante etter hogst. Å plante til nye arealer hjelper veldig mye. Så kan vi velge treprodukter for møbler og bygninger. Tre er fornybart og behøver mindre vann og energi i produksjon enn stål og betong. Treprodukter lagrer karbon så lenge de er i bruk. Og dette er den enkle historien om karbonlagring i skog.